En ekte PowerPoint-linje trenger ikke alltid de store triksene og effektene for å få frem budskapet sitt. Følg med og se hvordan du kan piffe opp dine PowerPoint-presentasjoner. I dagens tips så skal du se på et lite triks som jeg bruker i mange av mine PowerPoint-presentasjoner. Det er et lite triks, men det kan gjøre tekst mye mer spennende og interessant og underholdende for den som skal se på. Du skal se på flere måter som du kan bruke fly-in-effekten i PowerPoint, fordi den er veldig enkel å lære seg og veldig enkel å bruke. Og husk, jo større skjerm eller publikum du presenterer for, jo bedre vil effekten fungere. Så følg med! Først så skal jeg vise deg hvordan du aktiverer fly-in-effekten. Markerer teksten, og så går jeg på animasjoner og velger fly-in. Og det første jeg vil endre på, det er hvor effekten kommer inn. Og her kan du velge mellom mange forskjellige høyre, venstre, toppen, bunnen og så videre. Og jeg ønsker at den skal komme fra toppen nå. Så ser du at den er fin, men allikevel litt kjedelig, og det har jeg tenkt å gjøre noe med. Og for å sprite den litt opp, så går jeg på animasjonsrute, velger effekten og dobbeltklikker på den, og her velger jeg å legge inn en liten sprett til slutt. Jeg pleier å velge sånn midt på treet her, så blir det bra. Og da ser du at du får en litt tøffere effekt enn det du hadde i sted. Nå skal jeg gjøre det samme med logoen her, så du kan også gjøre dette med et bilde. Og velger fortsatt animasjoner, velger fly inn, gjør som i stad, velger fra toppen. Og legger til en liten sprett. Men i tillegg til det så ønsker jeg også å legge til en liten tekst. Og her gjør jeg det samme, velger fly inn, og her ønsker jeg at det skal komme fra bunnen av. Og legger til også en liten sprett der, og velger nå at de skal kjøres sammen. Og når jeg kjører prestasjonen, så ser du det at du får en veldig fin åpningseffekt her. I det neste eksempelet så skal vi gjøre noe annet. Den ene teksten kjører jeg fra venstre side, og den andre teksten kjører jeg fra høyre side. Begge med sprett og samtidig. Og da vil det se sånn ut. I det neste eksempelet så skal jeg lage en punktliste, og da setter jeg opp tre punkter her, og her har jeg satt opp at effekten skal ha en sprett og komme fra høyre. Da kan jeg ta en kopi av den her, og legge til neste punkt. Da har jeg laget tre punkter, og de kjører da etter hverandre. Nå kan vi spille av dem og se hvordan det fungerer, og her er det bare å trykke inn hvert punkt, etter hvert som du presenterer. Et annet triks jeg kan bruke er, i stedet for å lage kulepunkter, så kan jeg gå gjennom punktene en for en, og da har jeg en basisanimasjon her, og da starter jeg med å legge inn en fly-in-effekt. Så jeg går fra høyre, så skal vi se, så legger jeg inn en liten sprett på den, så legger jeg til en animasjon her, og det er en ut-animasjon. Da vil jeg bare fly ut. Nå ser du at han kommer inn fra høyre og går ut fra høyre. Og det gjør da at jeg tar en kopi av den, og så endrer jeg litt på teksten, sånn som det her. Setter den helt oppå og setter med forrige her. Og når jeg kjører den, kan jeg da rullere mellom punktene på denne måten her, og det ser kanskje litt tøffere ut enn bare vanlige kulepunkter. Har du en favoritteffekt som du bruker mye i PowerPoint? Legg inn en kommentar i kommentarfeltet. Det var alt vi hadde for i dag. Likte du tipset og vil se flere videoer fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.